Hallo, hallo, det er Anna Dixio, og velkommen til hashtag Dixio sporer av. Denne gang er jeg tilbake inne i Game Dev Tycoon. Jeg har hatt en video fra det spillet her tidligere for ca. 2 år siden, eller noe sånt. Kanskje 1 år, jeg husker ikke helt. Men saken er det at det er en del kommentarer på den videoen hvor folk vil ha mer ifra det spillet her. Så da tenkte jeg, ok, vi kjører det gjennom en hashtag Adexio sporer av, og så ser vi om dere vil ha mer av dette. Vi kommer til å gjøre det på den gode gamle måten med hashtag Adexio sporer av, at dere bare trykker like. Blir det 1000 likes, så blir det en episode til. Blir det så mange likes på den, så blir det en episode til på en 3. episode. Og blir det så mange likes på den, så blir det en serie på en uke. Ja, sånn, jeg håper å si en ukentlig serie, det gjør det ikke. men altså en serie som varer i en uke. Så da vil jeg det skal være opp til dere. Skal vi se, welcome to Game Dev Tycoon. In this business simulation you have been transported back in time to start your very own game development company right at the beginning of the PC revolution. In the next 35 years you can build your dream company, create best-selling games, gain fans and become the leader of the market. Så det er rett og slett et spill som handler om det at du skal drive et spillselskap, og så skal du tjene penger og selge spill og utvikle spill og ansette folk og reise rundt på spillmesser og sånne ting. Og det er din simulator. Veldig sært spill, men veldig, veldig gøy. Nå har jeg jo forklart i den forrige episoden hvordan det spillet her fungerer, så jeg kommer ikke til å være så fullt så detaljert når jeg spiller det denne gang, men jeg skal fortsatt forklare hvordan det fungerer, så slipper dere å gå 2 år tilbake i tid og se den gamle episoden, for å si det sånn. Men hvis dere vil se den gamle episoden, så må dere bare gjøre det jo. Before you can start your adventure, you have to give your upcoming company a name. Ok, hva skal det hette? Jeg tror jeg vil kalle det... Dot.ink skal det hette. Dot.ink? Nei, Polydot. Nei, Polydit. Polydot. Polydot skal det hette. Det er tøft navn. Det er sikkert tøft navn det. Og så skal det jo selvfølgelig være Adexio, og så kan jeg velge litt hår og sånn her. Jeg tror vi tar den. Og så må vi ha... Den, for den så så fæl ut, og da... Nei, vent da. Sånn, den så enda mer fæl ut. Eller er det den samme? Nei, det var ikke den samme. Så vi tar den med. Jeg må se litt sånn geek-aktig ut. Her har vi noen options-greier. Ok, game length. Note. You can always continue playing after the main game is over. The game length simply specifies how fast new platforms come to market and when the high score is calculated. Så jeg tar på 35, jeg, som er recommended. Continue. Unlock hints. Nei, jeg skal ikke ha noen hint og sånn. Vi skal begynne helt på ny. Jeg har en del her fra før av, som du kan se. Og se her, ja. 9 months ago. Så det er god stund siden jeg spilte det spillet her sist, tydeligvis. Så jeg bare velger den og overwrite sånn. Ok. Hvor skal jeg begynne? Først og fremst, dette her er garasjen som jeg leier. Det er her jeg driver og skal utvikle selskapet mitt og sette i gang, for å se det sånn. Her oppe så kan du se at jeg har 0 fans, og det er år 1, måned 2 og uke 1. Og den teller nedover hele tiden. Så nå er det veke 2, og så er det snart veke 3. Og så står det da at jeg har 62 000 dollar i peng. Så jeg har litt penger og sånn. Jeg har ikke gått ut med søppelet. Det går heller ikke an bedre, men jeg bare la merke til det nå. Jeg liker at det er Pong på veggen her. At han er litt sånn fan av Pong, for det er jo det første spillet som kom ut. Og så liker jeg også at det er en bil under her, og de som har sett Back to the Future ser fort at dette her er en DeLorean, eller en tidsmaskin som står under der, så det er litt tøft. Ok, det er ikke 8000 i minus på grunn av det at jeg må betale leie for denne her garasjen. Så jeg må sette i gang og utvikle litt ting og tang. Så develop a new game. Vi skal lage et spill, altså. Ok, det jeg skal gjøre, jeg skal først se hva topics jeg har. Altså det vil si tema på spillet. Og siden vi nå sitter og spiller en business simulator, kanskje vi bare skal velge business, og så velger vi simulation, altså simulator da, som grunnlaget til det. Og så må vi velge en plattform å lage og utvikle dette spillet til. Det kan enten være G64 eller en PC. Da står at det koster 20 000 å utvikle til G64, og så koster det 5 000 å utvikle til PC.
Det ser ut som G64 er litt mer populær på markedet akkurat nå. 56,7% og 43,3% på PC. Så jeg velger den selv om det er dyrest, og så tar vi en sjans nå i starten. Ok, en business simulator. Jeg vil kalle denne simulatoren for Tycoon King. Tycoon King blir mitt aller første spill. Det vil koste 25 000 å utvikle. Next. Ok, og så skal jeg da velge om det skal være tekstbasert spill, eller om det skal ha 2D-grafikk. Jeg vet ikke, jeg tror ikke jeg skal satse så veldig mye på, for den koster 5000, den koster 10000, så jeg tror ikke jeg skal satse for mye her. Så jeg begynner med tekstbasert, start development. Og da vil han rett og slett sette i gang, det er tre steg han skal gjennom. Her kommer første steget. Jeg tar også å forklare litt nå på grunn av nå jeg spiller på pause, for å si det sånn. Her har du design, og her har du technology. Da må mest mulig bobler inn i design, og mest mulig bobler inn i technology. Og jo mer lik de er hverandre, jo bedre blir spillet. Og her står det at det er en business simulator. Jeg heter Tycoon King, og så her vil det dukke opp bugs, og her vil jeg få research point. Research point kan jeg bruke til å utvikle ny teknologi, og utvikle nye programmer, og lage egne spillmotorer og sånne ting. Ok. Det du bør gjøre i det spillet her, er egentlig bare se for deg spillet opp i hovedet. Og jeg tenker liksom, ok, dette er en business simulator. Så det trenger ikke være story eller quests. Det trenger ikke være noen form for missions og sånne ting. Men det må være bra gameplay, og så må det også være en ganske god motor. Det må jo fungere ganske bra dette her, ikke sant? Så jeg tror faktisk vi skal ta litt ned på motoren, og så litt mer opp på gameplay, kanskje. At gameplayet er veldig bra. Engine vil jo si motoren til spillet, det vil si den som tar seg av, hvis vi tar Minecraft som et eksempel, så er det motoren som tar seg av å loade frem verden og loade frem trær, gjør sånn at bone meal fungerer, og gjør sånn at vann renner ned på korrekt måte. Det er en motor. Gameplay er jo hvordan du spiller spillet, om du bruker mus og tastatur, om du kan hoppe, om du kan sprinte, og så sånne ting. Og story og quest sier seg selv, det er jo missions og questing og story og bla bla bla. Så engine og gameplay, ok. Da vil han begynne å hive bobler inn i alle de her, og dette her ser for så vidt greit ut så langt. De skulle hatt litt mer på technology. Jeg har litt mye på design og lite på technology, men det er noe så. Ok, det er en business simulator, så det skal ikke være noe spesielt med dialoger, så jeg setter det ned først og fremst. Men det må være god artificial intelligence, det vil si, vi kan gå gjennom det her først. Dialoger vil jo si prating og sånne ting. Level design er jo rett og slett designet på hvordan layouten på levels er. Altså hvis du ser på Game Dev Tycoon her nå, så er det jo veldig enkelt level design. For det er jo bare en firkantet boks hvor du sitter i ro på en stol. Så den er liksom ned på her, ikke sant? Så derfor trenger vi ikke så veldig mye level design. Jeg setter den opp der til. Men det må være bra artificial intelligence, som da vil si kunstig intelligens. Det er rett og slett, sier dere andre selskaper da, i dette Tycoon King i bakgrunnen, som sitter og på en måte jobber sånn som jeg jobber, så må de ha kunstig intelligens for å fungere, ikke sant? Så vi prøver der. Forhåpentligvis går det litt opp på teknologi nå. Jeg skulle hatt den litt opp. Ja da, der fikk vi to bobler til. Så noen ganger så får du dobbelt bobler. Det betyr at du har truffet veldig, veldig bra. Og så har du world design. Det er rett og slett utseende på hele spillet. Hvordan designet skal se ut, hvordan verden skal se ut, og liksom, sånn som i Minecraft, ok, der har de cubes, og det er veldig firkant og sånne ting, så det er designet på verden. Så grafikken er jo rett og slett kvaliteten på grafikken, om det skal være masse piksler, eller om det skal være tegnet på en måte, sånn som det er i det spillet her. Og så lyden sier seg selv, det er jo hvor mye lyd det skal være. Her kan jeg gå og velge Basic Sounds, som er det en motor som jeg kan bruke når det kommer til lyden. Koster 5000. Det trenger ikke være så veldig mye lyd i en business simulator. Det trenger vel heller ikke være så veldig mye grafikk, egentlig. Jeg tror faktisk jeg skal ta world design litt ned, grafikken litt opp, og så bitte litt lyd, og OK. Det var tredje og siste steget før spillet nå skal bli offentlig til hele verden. Og nå er det 6 bugs, så nå må jeg bare vente litt til alle bugs og her er forsvunnet. Der, og så trykker vi finish. Tycoon King is ready. Nice. Så her ser vi scoren jeg fikk på design.
Og så ser vi scoren jeg fikk på technology. Og jeg går opp i level på ting her, på grunn av jeg ikke hadde så mye story og quest, så får jeg ikke så mye experience der. Men jeg får mye experience på artificial intelligence, for eksempel, på grunn av jeg hadde den veldig høyt. Og så her har du da all-round level til Adexio, liksom. Så jeg er level 1 nå, fikk en del XP. Ok, da legger vi spillet ut på markedet, og så får vi straks en liten review her, for å se hvordan det gikk med spillet. The first reviews for our newly released game, Tycoon King, came in. Kom igjen nå! Ja, beautiful, sier Star Games. Ja, jeg er fornøyd med det. 6, ja, simulation games works well on G64, sier Informed Gamer. 5, fun at stages, sier Game Hero. 5 has it moments, all games. Ok, så det var et sånn bob-bob-spill. Folk var ikke så veldig fornøyd med det. Jeg forstår det. Det var et tekstbasert business. En tekstbasert business-simulator. Det hørtes faktisk ikke så veldig interessant ut. Ok, så da vil det begynne å selge. News. Polydot, a newcomer in the game industry, has just released the first game, Tycoon King. The game received favorable reviews, which with such a good start, Polydot are sure to gain fans quickly. Fans, ja. Okay, så da begynner vi nok å selge. Oh. Your bank account is in the red. Thankfully, your bank has enabled you to overdraw your account up to 50k, but be careful. If your account below is... If your account balance is below minus 50k, you will go bankrupt. Så akkurat nå så har jeg minus på kontoen, men vi selger, vi har solgt 7414 eksemplarer av spillet første uka, og vi ligger nå på 80. plass i verden med det spillet. Så det var ikke det beste spillet, men det er noe i hvert fall peng. Vi er på pluss i, og nice. Og vi har fått 60 fans. Yay! Ok, nice. Da skal vi bare fortsette. Vi må utvikle flere spill. Develop a new game. Vi velger topic først. Vi skal lage... Jeg tror vi skal prøve oss på en simulator til, for vi skal lage en city builder. Og den skal hette så mye som... Avenue. Avenue skal det spillet hette. Det skal altså være simulator det jo. Og det skal også være på G64. Ja. Ok. Denne gangen så skal jeg bruke 2D-grafikk, så vi bruker 30.000. Så nå bruker jeg mye penger her, men vi skal ta en rå sjanse her nå. For nå tjener vi det penger hver dag til det spillet her dør ut, så vi får alltid inn litt penger. Tycoon King has achieved a company sales record with over 10,000 units sold. This is an important milestone in the history of Polydot. Så vi har altså solgt over 10,000 eksemplarer av Tycoon King. Skal vi se. Recent market study suggests that the G64 is steadily outselling competitors in the PC sector. Consumers prefer the lower price, greater availability, and a flexible hardware configuration over other home computers. Okay, så det er G64 som er favoritten. Experts say this might spell the end of competing hardware manufacturers. Så det går bra for G64, ja, men det er bra jeg utvikler spillet til det da. Okay, så hva er det vi har bommet på da? Kan det være kanskje at engine må være litt bedre og gameplayet litt ned, kanskje? For det er jo en simulator dette også, sant? Så vi må liksom prøve å... Oi, der fikk vi 3 inn på technology, bare 2 der. Ja, det er greit det. Trenger ikke dialoger. Det må være bra level design, tror jeg. Jeg tror det må være litt bedre level design. Så vi prøver sånn. Ja, det ser good ut. Jeg balanserer det veldig bra ut her nå. 5 og 7, ja. Og så må vi bruke 5000 til for basic sounds. Men vi har 70.000 på konto, så det er ikke noe problem. Vi tjener litt på Tycoon King, heldigvis. Det skal være litt mer world design. Grafikken trenger ikke være så veldig. Og lyden trenger heller ikke være så veldig. Så vi prøver der. Jeg tror faktisk ikke jeg skulle endre på det siste der. Men. Ok, det var 4 bugs igjen. 3 bugs, 2 bugs, 1 bug og 0 bugs. Oi, da fikk man litt ekstra inn på design. Enda en. Jeg bare venter litt, tenk så jeg får litt ekstra inn her. According to rumors, the Japanese company Nintendo is planning to launch its very own home gaming console. Nintendo is known for the widely successful arcade game Dinky King.
Så det kommer snart en spillkonsol på markedet. Many industry experts doubt that home gaming consoles will take off, but we are eager to see what Nintendo will deliver. De har ikke tro på konsoler, altså. Kommer det enda mer? Ja, enda en. Skjønner jeg. Saken er at selv om spillet er ferdig, så kan jeg la han sitte og kode litt videre på det, bare for å rydde litt opp i det og få det enda bedre. Ok, Tycoon King is now off the market. It sold 19,729 eksemplarer, og jeg tjente altså 138,143 dollar på det spillet. Men nå er det av markedet, så nå selger det ikke lenger. Så nå tjener ikke jeg penger. Skal jeg våge å vente lenger? Kommer det mer? Nei, det ser ut som han klarer å få til mer. Finish! Dette her må være selger bra vel. Jeg hadde i hvert fall kjøpt en city simulator som heter Avenue. Vi satt noen nye rekord hvertfall på design. Skal vi se. Bra med experience på artificial intelligence. Bra experience på grafikken. Oi, vi fikk en del experience denne gang. Release game. Kom igjen nå. Gi meg noe bra her nå. Ok. Oi. Ja, 7 beautiful, sier Star Games. Det sa de vel på det forrige spillet også. Shows potential, informed gamer. Kom igjen, få litt høyere score da. 7 nice experience, game hero. Og fun at stages, sier all games. Det var omtrent likt som den forrige det, altså. Ja, men det er greit det. Jeg vet ikke om jeg tjener litt penger på det, så det er helt ok. Man har en del research poeng, så det jeg har lyst til å gjøre nå er å trykke research. Og så her kan jeg faktisk researche nye kategorier. Jeg kan også researche en egen custom game engine, altså en egen spillmotor som jeg kan bruke for utvikling på spill. Men det koster 50 RP, og jeg har bare 32 RP, det vil si research points. Jeg har bare 10, kan bare bruke den som 10. Da har vi Roman, Surgery, Alternate History og Law. Jeg tror faktisk vi skal researche den. Alternate History. Start research. Det tar litt grann tid også researcha, men jeg vil altså lære en ny topic. Jeg har en idé til et spill, skjønner du. Jeg har en idé til et spill. Sånn, der var vel det ferdig. Jeg skrev noen notater der og sånn. Research complete. Da kommer en del tekstbokser og sånn. Jeg kommer til å begynne å hoppe litt igjennom det. Jeg kommer bare til å få med meg det viktigste og sånn. Today, Nintendo has confirmed recent rumors and announced their plans to release a new home gaming console called TES early next year. The console features cartridge-based games and a uniquely designed controller. Så her kommer altså TES fra Nintendo. Så da er det en spillkonsol som kommer ut på markedet. Ok, develop new game. Jeg har en plan. Hvis vi velger nå Alternate History, og så velger vi Adventure Game. Det skal være et eventyrspill, og det skal være på G64. Og det er Alternate History. Hva skal det hette da? Det skal hette... Oi, en bra titel. Jeg må ha en bra titel. Aha, det skal hette After Earth. After Earth. Sånn. Det er en historie etter jorda er forsvunnet, tydeligvis. Ok, det skal ha 2D-grafikk. Jeg har penger og sånn her nå, så det skal gå greit. Start development. Så Alternate History Adventure Game. Det betyr at det må være story og quests. Det må være ok med gameplay. Det trenger ikke være så veldig spesiell engine. Så vi prøver omtrent der. Det trenger ikke være noe spesiell spillmotor til et eventyrspill, med tanke på at det meste er jo skripta, ikke sant? Altså, det er fastlåst hva som kommer til å skje i historien og sånn, og da trenger du ikke så mye fysikk inn i spillmotoren og sånne ting. For eksempel hvis en stein skal flytte seg inn i et eventyrspill, så er det som regel skripta at han skal flytte seg derifra til der til. Hvis det er derimot basert på spillmotoren, så er det spillmotoren som tilfeldig genererer hvordan... Ja, du forstår hva jeg mener. Ok, det må være en del dialoger, for det er jo et eventyrspill. Artificial Intelligence trenger ikke være så veldig bra. Leveldesignet må være ok. Vi prøver der. Jeg fikk litt mye inn på design i forhold til technology her nå, det likte jeg ikke helt. Så vi må få opp den technologyen der. Ok, world design. Grafikken skal opp sånn, og lyden skal faktisk litt grann ned. Vi trenger ikke så veldig mye lyd. Prøver der omtrent. Ok.
Game off the market. Avenue is now off the market. It sold 20,958 eksemplarer, og vi tjente $146,741. Så det er ikke dumt. Oi, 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 dette, her, dette spillet her kommer til å bli en katastrofe, tror jeg, for det er veldig dårlig teknologi på det spillet her. Da fikk jeg en ekstra. Fjerne en del bugs. Da fikk vi enda en ekstra, så jeg må rydde litt opp i det spillet her. Oi, det skapte meg nye bug god der. Sånn, der var den bort vekk. Kom an, en til inn i teknologi. Nei? Nei, greit. Det er greit. Oi, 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 jeg tror ikke dette her kommer til å bli så veldig bra. Skal vi se om vi går opp i level på noe her nå. Der gikk vi opp i level på world design, så da er vi blitt bedre på det å designe verden og sånn. Så det må vi prøve å huske litt på. Og release game. Today, the new game platform test by Nintendo has been released. Så nå kan vi begynne å lage spill til Nintendo. Ok, her kommer reviewen på After Earth. Oi, oi, oi. Jeg sa det. The focus on story slash quest serve this game very well. Ja. Å nei, not bad, not good. Oi, oi, oi. Dette her er jo et katastrofespill. Dette er jo et katastrofespill. Falls a bit short, sier Game Hero. OK, sier bare All Games. Å, wow. Dette her... Dette var ikke bra. Dette var langt ifra bra. Ok, det jeg skal gjøre, jeg skal generere en rapport på Tycoon King. Jeg skal vi se, hva er det jeg har kjent mest på her? Det ser ut som jeg har kjent mest på Tycoon King. Så jeg kan rett og slett lage en rapport på det spillet, for å se hva publikum likte, hva som kan bli gjort for å gjøre spillet bedre og sånne ting. Da kommer den rapporten øyeblikk inn. Hi there, I've just finished After Earth and I'm impressed by your talent. Oh, thank you. I'm in the contracting business and we could use skills like yours. If you're ever short on cash, just let me know and I will see if I have some work for you, Jason. Så nå er det en som har tatt kontakt med meg som gjør at jeg nå kan begynne å gjøre kontrakter for å tjene litt penger. Det vil si at det er kanskje noen som trenger å få fikse et program eller noe sånt, så kan jeg gjøre jobben for dem og så tjener jeg penger på det. Our post-release analysis of Tycoon King is complete and we got the following results. Så nå har jeg en rapport på det spillet. Business og simulator, det er en bra kombinasjon, tydeligvis. Level design er tydeligvis ganske viktig for business simulatorer. Ok. Og plattform på G64 er good. Det er ikke great, altså. Ok, men da har vi lært noen nye hint, så hvis jeg nå trykker Develop New Game, og velger for eksempel Business igjen nå, og så Simulation, så står det nå Great Combo, for nå vet jeg at det er en bra kombinasjon. Og så kan jeg jo da se her at, ok, på G64 så er det 2 pluss bak Simulation, så det vil si at Simulation er ganske bra på G64, så da har vi litt info når vi skal utvikle spill i fremtiden. Og så har jeg jo her nå Fine Contract Work. Vi kan ta en rask jobb her, tenker jeg, hvis vi tar... skal vi se... Vi skal prøve oss på denne, det tar 5 uker. Sprite sheet software. Our staff needs to be taught how to use these modern technologies. Så jeg har 5 uker på å tømme den og tømme den. Jeg får 20,000. Hvis jeg ikke klarer det, så går jeg minus 5,000. Accept contract. Så det vil si at den vil gå nedover. Og jeg vil tømme de her boblene. Og jeg skal tømme alle boblene før den har nådd bånd. Og det ser ut som jeg klarer ganske greit. Så... der. Skjønner jeg. Contract successful. Så da fikk jeg 20,000 inn på konto. Så dette er Game Dev Tycoon, folkens. Skal vi se. I just got word from the client that the contract was completed successfully. Excellent work. Usually I have new contracts every 6 months, so check back sometime. Ok, men det var altså Game Dev Tycoon, folkens, og hashtagget jeg som sporer av. Trykk like hvis du vil at dette her skal bli en serie over en uke. Jeg trenger 1000 likes på denne episoden for å lage en episode til. Så da håper jeg at vi kanskje ses i neste episode. Ikke glem å sjekke ut adexio.no, folkens. Ikke glem å abonner på kanalen, og så ses vi. Ta-ta!